Alle sammen, og velkommen til Språklubben Dialog. Hei hei, velkommen igjen. Jeg heter Fredrik Aleksandersen, og det Språklubben Dialog. Vi prøver å bruke internasjonale norske verber sammen med internasjonale ord. Vi prøver å bruke norske verber sammen med internasjonale ord. Fundamentale norske verber. Ok, la oss starte. I dag vi skal snakke om tre norske verber. Å nevne, to mention, to name. Vi skal snakke også om verb å gjennomgå. Og go through. Gjennomgå. Og vi skal snakke om verb å snakke. To speak. To tell. Å snakke. Ok, la oss starte. La oss bruke de tre verber og nevne og nevne long downward og nevne short upward. To name, to mention. To name, to give a name, to mention og nevne. On Norwegian, name et navn og nevne to gi navn, to mention, to name. Ok, vi skal også snakke om verb å gjennomgå, to go through something, å gjennomgå, gjennomgå. Go through. Og gjennomgå. Og vi vil snakke om verb å snakke. To speak. To speak. To tell. Ok, la oss gå videre. La oss bruke norske verber og nevne og gjennomgå og snakke i et par setninger sammen med internasjonale ord. La oss gå videre. Ok, let us go further. La oss bruke norske verber og nevne, name to mention, og gå gjennom, og snakke. Sammen med internasjonale ord. Ok, la oss gjøre det. Let me do it. La oss starte. Let me start. La oss begynne. Let us begin. Vi skal gå gjennom uttalelse, intonasjon og aksent først. We will go through intonation og gå gjennom. Vi vil gå gjennom. Go through. We will go through intonasjon, uttalelse og aksent. Intonation, pronunciation, accent. La oss gå videre. Okay.
short up. Bruke, long down. Norske. Norske verber å nevne for mensen. Å gjennomgå, gå gjennom. Sammen med internasjonale internasjonale ord. Ok. La oss bruke. La oss gjøre det som dialog. Let me do it like dialogue. To personer snakker. Two person speaking. Den første sier, the first saying. Du, hvor mange landsdeler i Norge? Hvor mange landsdeler i Norge? Kan du nevne de? To spørsmål. Two questions. First one, det første. Hvor mange landsdeler i Norge? Andre spørsmål, another question. Kan du nevne de? Hvor mange landsdeler i Norge? First question. Første spørsmål. Kan du nevne dem? Kan du nevne de landsdelene? Kan du nevne de? La oss gå gjennom uttalelse, intonasjon, intonasjon, aksent. La oss gå gjennom det. Gå gjennom. Gjennomgå. The same. Gå gjennom. Hvor? Hvor? Hvor mange? Hvor mange? Landsdeler. Landsdeler. Short up, long down. Landsdeler. Norge. Hvor mange landsdeler i Norge? The first question. Second. Andre. Kan du nevne de? Nevne de landsdeler. De. Kan du nevne de? Skjønner du? Andre person svarer. Another person answering. Svarer. Norge har fem landsdeler. De er Nordlandet, Sørlandet, Vestlandet,
Estlandet og mitt Norge. Norge har 5 landsdeler. De er Nordlandet, Sørlandet, Vestlandet, Østlandet og mitt Norge. Norge har 5 landsdeler. De er Nordlandet. Nordlandet, literally translated, literally, is North Country. Nordlandet. North Country. North region of country. Nordlandet. Sørlandet. South region. Vestlandet. West region of Norway. Østlandet. East Norway. East region of Norway. Og Midt-Norge. Midt-Norge, like Middle Norway, you know. Midt-Norge. La oss gå igjennom. Intonasjon, uttalelse og aksent. Intonation, pronunciation, accent. Norge har, short up, long down. Norge har 5. Landsdeler. Landsdeler. Del, part. Land, country. Land. Land, parts. Literally. De er Nordlandet. Nordlandet, Sørlandet, Vestlandet, Østlandet og Midt-Norge. 5 landsdeler. Ok, skjønner du det? Bra, ja, bra. Två personer snackar samman. Two persons speaking together. Den andra säger, the another saying. Perfekt. Det är absolut riktigt. Gratulerar. Det är absolut riktigt. Perfekt. Gratulerer. Perfekt. Det er absolutt riktig. Gratulerer.
Absolutt. Absolutt. Riktig. Det er absolutt riktig. Gratulerer. Gratulerer. Det er absolutt riktig at Norge har 5 landsdeler. At Norge har 5 regions. Det er absolutt riktig. Gratulerer. Den første sier, the first saying, tusen takk for gode ord. Men vi har gjennomgått dette temaet før. Vi har gjennomgått, or vi gått gjennom. Gå gjennom, present perfect, gått gjennom, vi har gått gjennom. Present perfecto. Har gjennom gått. Vi har gjennom gått. Vi have gone through. Vi har gjennom gått. Eller, or, vi har gått gjennom. Dette tema før. Vi snakket om det tidligere. Vi snakket, eller vi har snakket. Vi snakket, spoke, talked, vi snakket om det tidligere. Vi har gått gjennom dette tema før, i fortiden, in the past. Tusen takk. Tusen takk. Literally, thousand thanks. But in use, thank you very much. Tusen takk. For gode ord. Men vi har gått gjennom, gjennomgått dette tema før. Vi har gått gjennom, vi har gjennomgått dette tema før. Vi snakket. Vi snakket om det tidligere. Før, before, tidligere. La oss gå gjennom intonasjon. Let us go through the pronunciation, intonation and accent. La oss gå gjennom uttalelse, intonasjon, aksent. Tusen, tusen takk. For gode, gode ord. Og nice words. Literally for good.
Tusen takk for gode ord. Men vi har gjennomgått. Vi har gjennomgått. Show it up two times. Gjennomgått. Har gjennomgått. Dette tema. Før vi snakket om det tidligere. Vi snakket om det tidligere. Vi har gått gjennom dette tema før. Den andre sier, the another saying, the second person. Ja, det er riktig. Nå husker jeg. Ja, det er riktig. Nå husker jeg. Vi gjorde det før. Nå husker jeg. Ja, det er riktig. Vi gjorde det før. Ja, det er riktig. Nå husker jeg. In Norwegian, verb on second place. You remember it. Nå husker jeg. Vi gjorde. Past å gjøre. To verb. Gjorde. Did. Vi gjorde det før. Valg går gjennom uttalelse. Ja, det er riktig. Ja, det er riktig. Nå husker, og husker, to remember. Nå husker jeg. Norwegian verb. Second place. Nå husker jeg. Now I remember. Vi gjorde. Vi gjorde. Gjorde. Did it. Vi gjorde det. We did it before. Vi gjorde det før. Vi gjorde det før. Ja, det er riktig. Nå husker jeg. Vi gjorde det før. Den første sier. Åh, jeg kan snakke norsk, og det er supert. Åh, jeg kan snakke norsk, og det er supert. Jeg kan snakke norsk, og det er supert. Ja. Oj, jeg kan snakke norsk, og det er supert. La oss gå gjennom uttalelse. Let us go through. Pronounce.
pronunciation. Jag kan snakke norsk. Jag kan snakke norsk. Og det supert. Supert. You remember reflex R, I, and T reflex. T. Supert. It's not easy to say. Supert. Ja, jeg kan snakke norsk, og det supert. Men den andre personen sier, the another person saying. Ja, det kan du. Ja, det kan du. Det som viktig nå å praktisere. Snakke, snakke, snakke. Å praktisere. Det som viktig nå å praktisere. Å øve. Ja, you can that, you can it. Det kan du. You can do it. Du kan gjøre det. Det. That what is important. Det som viktig. That what is important. Det som viktig. No, now, is, å praktisere mer. Det som viktig nå. That what is important now is to practice more. Å praktisere mer. Det som viktig nå. That what is important now. Det som viktig nå. Å praktisere og praktisere mer. Å praktisere og praktisere mer. Praktisere mye. A lot. Practice a lot. Praktisere mye. Det som viktig å praktisere mye, much, literally, but a lot in use. Å praktisere mer. Practice a lot of practice. Å praktisere mye. Det viktig nå. Det som viktig å praktisere. Det som viktig nå å praktisere. Nå viktig å praktisere mye. Nå viktig å praktisere mye, a lot. Ja, du kan snakke norsk, men det som viktig å praktisere mye og øve mye. Practice a lot. Det som viktig nå å praktisere. Det som viktig å praktisere mye. Nå viktig å praktisere mye. Ok, folkens. Som jeg sa, like I said, det som viktig å praktisere mye nå. Nå viktig å praktisere mye. Nå viktig å snakke mye. Praktisere, øve, snakke. Ja. Ok, folkens. Det var alt for i dag. Det var alt for i dag. Jeg heter Fredrik Aleksandersen. Jeg nordisk språk- og litteraturlærer. Og
ses snart igjen. Ha det bra. Og husk å praktisere. Remember, just practice. Husk å praktisere. Ha det bra. Ses vi snart igjen. Ha det. See you soon again. Ses vi snart igjen. Bye bye. Ha det.